for en fet fyr du Hvem du? Jeg blir bare utrolig nysgjerrig på hva som kan ha skjedd med deg. Som gjør at du har så store mindreverdighetskomplekser. At jeg har pisset på følelsen til en liten uskyldig først i sent. Og lært å føle deg stor og kul. Aldri bekreftet som barn, det det? Eller mamma som aldri skrøt av tegningene dine? Var det pappa som bare aldri kom på de skoleavslutningene? Du hadde ikke hår på pikken I 7. klasse, så ble du mobba for det. Ja, uansett hva det så må du seriøst komme deg over det og begynne å oppføre deg som et menneske.